Det har blitt 9. desember, og vi er klar for den 9. luken i Parats julekalender. Denne gangen så skal vi til politikkens verden. Regjeringen utnevnte 28. februar i år Bjørn Erik Thon som nytt likestillings- og diskrimineringsombud. Han er for øvrig den første mannen som har hatt rollen. Og hva heter egentlig det første ombudet? Var det A. Inger Louise Valle, B. Eva Kolstad, eller C. Anne-Lise Ryhl?